Da Pia og jeg på tur, den første i 2022. Nå skal vi til Kristiansand og treffe en ung, lovende kunstner som skal ha utstilling hos oss. Vi gleder oss. Fint vær her da. Kjempefint å være på tur igjen. Og etter en god og drøy time så kjører vi over broa her, ut på Odderøya. Og her har godeste Andreas Lian verksted og atelier. Og se på det her, folkens. Her er det skulpturer i tre. Og tresnitt av en annen verden. Se på de arbeidene. Og den 30 år gamle, talentfulle kunstneren ligger ikke på latsida. Og mye av motivene hans er hentet fra arbeidermiljøet. Han liker det selv også. Driver fysisk med håndverket sitt. Og med den lidenskapen Andreas viser. Ja, det blir stor kunst av det. Da gleder jeg meg til at du kommer til galleriet vårt. Du, det gjør jeg veldig. Det blir ordentlig spennende. Ah, for en kunstner og for noen arbeider. Det blir stas å ha i galleriet, altså. Nå er Pia inne og handler på meny, og så skal vi ut til Hellevika i Søgne. Ja, og etter et tips fra Andreas, så reiser vi ut denne veien her. Og når vi kommer til avkjøringen til Hellevika, kjører vi ned her. Og ser at vi kommer oss ikke helt ned til vannet, som vi liker å se når vi parkerer for kvelden. Da blir det en 3-4 kilometer lenger ut, og så finner vi denne plassen. Og her kan vi se havet, vet du. Akkurat som vi vil ha det. Og vi rigger oss til for kvelden, og på tide med litt mat. Vi koser deg til. Blir det kyllinglår nå, eller? Nei. Kult. Den er fint. For kylling er jo min favorittmat. Og utover kvelden, i skumringstimen, koser vi oss i bilen. Og det begynner å regne ordentlig. Og da vi våkner, så har jeg nesten all snøen regnet bort. Og dette skiltet kommer til syne. Da vi kom hit i går, var det tildekket med snø. Så tilgi oss, kjære grunneiere. Men nå er det på tide å reise hjemover. Og etter hvert som vi nærmer oss Tvedestrand, så går regnværet over til snøvær. Og med fare for å snø inne, så reiser jeg videre i dag. En dag før planen. For jeg skal nordover. Mot Hokksund. Og så svinger jeg innom Tvelemark på veien, og jeg bestemmer meg for å parkere her, ved Skjelbredstranda, ved Nordsjø. Og her har jeg stått en gang før, helt nede ved vannkanten. Jeg elsker jo det. Ja, herlig. Her snør det ikke. I motsetning til i Tvedestrand, hvor det laver ned, det er meldt en halvmeter med snø bare nå første døgnet. Ja, dette er fri-camping-livet på sitt beste. Bruker jo aldri strømkabelen. Og mens det begynner å bli skikkelig mørkt, er det tid for mat. Og Pia, vet du, som hun pleier, har sendt med meg en delvis ferdig suppe. Vær så god, Pia. Tusen takk, Pia. Ah, deilig. Det blir en nydelig kveld her ved Nordsjø. Ja, det er fint her i bilen. Godt og varmt da. Jeg må bare passe på at hvis det kommer mye snø, så må jeg komme meg opp bakken herfra. Ja, det gikk bra, vet du. Og i morgen skal jeg videre mot Hokksund til mobile sentrum der jeg kjøpte bobilen. Og snart er det nye turer. Følg med!